Yes. Da jeg skulle ta og lage en liten video om om temaet vårt, litt der fordypning og se litt på hvorfor. Hvorfor skal vi egentlig sette oss inn i dette her? Man kan jo si at læreplanen, jo, den krever det. Den sier at eleven skal presentere tema og uttrykksmåter i et utvalg sentrale samtidstekster og noen klassiske tekster i norsk litteratur. I tillegg skal elevene presentere resultat av fordypning i et litterært emne og begrunne valg av tekster og emne. Så det må jo være noe i litteraturen som gir oss kunnskap, som gir oss forståelse. Og jeg tenkte jeg skulle snakke litt om akkurat det. Fordi vi bruker forskning og litteratur til å forstå samfunnet vårt og historien. Og det kan kanskje gi oss ganske nøyaktig informasjon om ulike ting. Hvordan ting var før i tiden, for eksempel. Hvor mange mennesker levde. Og den slags. Men hva så med skjønnlitteraturen? Hva er det skjønnlitteraturen kan bidra med? Den kan gi oss informasjon om samfunnet i nåtid og i fortid. Den kan gi oss helhetlige bilder av hvordan ting faktisk var og har vært, hvordan vi mennesker oppfører oss mot hverandre, og hvilke spørsmål som samfunnet er opptatt av. Så skjønnlitteraturen, den griper inn i følelser og vaner i hverdagen hos folk flest. Og så sier jeg at denne informasjonen her er mindre verdt enn den objektive sakkunnskapen som kommer av forskning. Det vil være ganske feil. Fordi Henrik Ibsen, som vi har her, han ga oss ganske godt innblikk i hvordan det var å leve på 1800-tallet i Norge. Han fortalte oss hvordan vi mennesker var på den tiden. Han fortalte hvilken makt ulike mennesker hadde på den tiden, og ikke minst hvilke saker og ting vi var opptatt av. Så når vi sammenligner det med i dag, altså det klassiske med Ibsen og disse Bjørnson og Kielland og Amalie Skram, disse forfatterne her, med det moderne, så vil vi se at det er noen forskjeller. Men kanskje ikke så mange og så store forskjeller som det vi hadde trodd. Skam tok jo for eksempel opp ganske mange av de samme temaene som det Ibsen, Kielland, Bjørnson og Amalie Skram gjorde. Men skjønnlitteraturen, den er også formidling. Og denne formidlingen, altså tekstenes form, den har endret seg. Og den moderne forfatter bruker litt andre grep enn de klassiske forfatterne. Litt andre virkemidler og et litt annet språk. Og benytter litt andre måter å bygge opp fortellinger på og strukturere tekstene sine på. Og det her er også ganske interessant fordi det påvirker innholdet i tekstene. I tillegg så sier formen på tekstene også noe om samtiden. For eksempel disse tekstene her sier ganske mye om vårt samfunn i dag. Vi ville ikke funnet den på 1800-tallet. Og det er det gode grunn til, fordi det er et annet samfunn vi lever i, rett og slett. Og vi kan si at det innholdet, jeg vet ikke om innholdet er så forskjellig, de hadde nok pornografi på den tiden også. Selvfølgelig ikke like mye. De hadde selvfølgelig kjærlighet og seksualitet på den tiden. Og de hadde nok også disse temaene som tas opp her også. Med kjendiser og stress i livet. Men formen på bildene er selvfølgelig helt annerledes. Virkemidlene er annerledes. Mange vil nok hevde at modernismen er ganske kaotisk både i kunst og litteratur. Og vel, så har kanskje tekstene blitt mer komplekse i takt med at samfunnet også har blitt mer avansert og komplekst. Så formen på tekstene gjenspeiler også samfunnet og samtiden, ikke bare innholdet i tekstene. Derfor så vil vi også at dere ser på formen og språket og virkemidler når dere ser på tekstene dere har valgt i fordypningsoppgaven deres. Men så er det sånn at Ibsen sine tekster, de lever jo enda. De er fortsatt veldig populære, settes opp på teatret. Og det er nok fordi at makten ligger først og fremst i ordene. Og forholdet mellom ordene og virkeligheten. Og her var Ibsen ganske god. Og så skrev han om ganske dype og viktige tematikker da. Som gjaldt oss mennesker. Dype sannheter om oss mennesker. Men poenget mitt med denne presentasjonen er egentlig å forklare hvorfor vi jobber med det vi skal jobbe med. Og det er kanskje ikke så rart at skolen ønsker at eleven skal fordype seg i litteraturen.
Det handler jo ikke bare om lese- og skrivekompetanse. Litteraturen er også en kilde til sannhet om oss selv, eller i hvert fall diskusjonen om sannheten om oss mennesker, vårt samfunn og historien. Og så er det jo slik at vi mennesker vil leve bare ett liv. Men i skjønnlitteraturen så kan vi møte en verden hvor vi, gjennom andre hovedpersoner, lever flere liv. Vi kan oppleve, og vi kan tenke, føle og erfare annerledes. Og det er ganske kult. Så jeg ønsker dere lykke til med fordypningsoppgaven. Kom i dybden av teksten deres. Forklar hvorfor dere har valgt disse tekstene, og gå så dypt inn i både innhold, tematikker, budskap og motiv, men også tekstenes form og språk. Lykke til!